I Strømsgodslaget tilbake til Abu sentralt. Fine Strømsgodskombinasjoner igjen. Her kommer Vilsvik mot Kristiansen i Norge. Nå var det konsekvent på det, så det er jo greit. Det er grensen for høyt han kan legge, naturligvis. Eivind Storflo. Innlegget mot Kovac. Iver Fosse. På frisparket. Det er klart at han var kult. Merker jo det. Snakket litt med Demidon før kampen her. Her kommer Kastrati, her kommer Fossum, og her kommer Kovac! Og igjen så bommes det. Kjevski, ja det dårlig utspill. Rett i beina på Fossum som får frispark også av Godse. Forbi det kamp. Han har vært mye involvert i starten her, Monir Hamoud. Venter på assistanse og får det også i form av Ånestad. Innlegget. Her er Lars Sætra både høy, spenstig og god. Så ser vi. Til Kastrati, Kovac ligger inne framfor mål. Det er det jo gikk. Storflor med frisparket. Nei, avslutningen via stolpen og ut. Det har skjedd ting, de har vært kreative, og den høyre siden har vært veldig rolig i dag. Kastrati var mye involvert på venstre siden. Blir det interessant nå å se han på høyre da, om han... En vanskelig passning for Fossum som likevel får kontroll når dette er frispark. Da går vi tilbake, ingen offside på Thomas Stenberg, og så mot Dori! Setter den utenfor! Boateng, fremvendt Fossum. Så igjen, så det skuddet. Ja, rett forsøk. Det er kampen her. Og det er et brukparti. Det går. Nå finner han på nå, til Abu. Han er meget aktiv. Ute og roper og skriker hele tiden David Nilsen. Her kommer Storflor foran mål. Og så er det inn! Iver Fossum! Stølås Fossum kommer seg forbi. Så går han forbi Nøyen. Kjelve går i duell nærme takling. Fra Madsen. Retning vil
Vilsvik. Den var vanskelig for Vilsvik. Hun til Abu. Fossen er tatt. Det er frispark, og da... Fossum, og Ørgaard! Og det er Ørgaard skytter i dag! Martin Ørgaard! Ha, ha, ha! Onsdag. Moni her. Og på vart får ikke stått seg. God offensiv jobbing der av Elster. Og den kontringsbygget på Elsteren for Haugesund. Det er Ludvig Fevang. Stoppes av Iver Fossum. Lykke her. Hjemse Fossum. Finner også Iver Fossum. Ovestad. Og så prøver han å lempe den i Elste.